President, jeg synes det er verdt å reflektere over hvorfor den saken her skaper så stort engasjement, og hvorfor det er så mange som ble så sinna da Miljøverndepartementet kom med sin beslutning om å overprøve de lokale rovviltnemndene. Jeg tror det skyldes 3 ting. For det første så tror jeg veldig mange hadde en forhåpning om at etter rovviltforliket så skulle man klare å få en ro i forvaltningen av rovdyra i Norge. Og det er bare verdt å minne om, som også en tidligere taler her sa, hvor imponerende det egentlig er at på et felt hvor det er så stor uenighet, både mellom partiene og i og for seg innad i mange partier også, hvor det er så mange forskjellige meninger, så stort engasjement, både blant de som er da såkalt for rovdyr og de som er såkalt mot rovdyr, så klarte man også å samle et bredt flertall på Stortinget for en rovdyrforvaltning. Det ga forhåpninger lokalt, med rette, president. Jeg tror mange da blir ekstra skuffet og sinna når de ser at det ikke, altså ved nærmest første korsvei, så blir det ikke mer ro rundt rovdyrforvaltningen i Norge, snarere tvert imot. Det andre grunnen tror jeg er nettopp det som var en sentral bestanddel i rovdyrforliket, poenget om lokal forvaltning. Og nå kan det selvfølgelig være faglig uenighet om hva som er en riktig måte å se en ansvarlig rovdyrbestand på, men det var uten tvil en av de aller viktigste delene for Høyre og for andre i rovviltforliket at man skulle ha delegering av makt og reell myndighet til lokale myndigheter. Det tredje tingen, og det synes jeg dessverre begynner å bli symptomatisk for veldig mange saker som ligger i skjæringspunktet mellom forvaltning, vern og bruksinteresser, og det er måten det skjer på. Her kommer det altså en beslutning som for området som Telemark er en del i, innebærer at fellingskvoten går ned fra 32 til 15 dyr, altså det er ikke bare en justering, det er over en halvering av antall fellingstillatelser, dagen før jakta skal starte. Som vanlig, må jeg nesten si, i denne type saker, så føler ikke partene seg involvert. De føler seg ikke engasjert. Og løftet om dialog kommer i etterkant. Og det er, blitt symptomatisk for denne regjeringen og for Miljøverndepartementet at ministeren og statsråden kommer, og det er beundringsverdig, alltid til Stortinget med en, eller i hvert fall ofte til Stortinget med en ydmyk holdning. Det setter jeg pris på. Men det er altså i etterkant av konflikten. Og jeg skjønner at folk nå begynner å bli litt utålmodige når det hele tiden sies at det skal komme dialog, man skal klare å få forståelse, forsøke å finne frem til omforente løsninger, men i etterkant av at konfliktene igjen blusser opp. Det synes jeg, er unødvendig, og jeg tror at også i denne saken, om man ikke da hadde noen intensjon fra regjeringen og departementet sin side om å gjøre noe med hvert av disse 3 punktene, altså om man ikke mente at det var et overordnet poeng å ha ro og stabilitet i rovdyrforvaltningen, om man ikke mente at det var et overordnet poeng at man skulle fokusere mer på lokal forvaltning, så kunne man i hvert fall tenkt på måten dette legges frem på, og måten dette gjøres på. Jeg innser at det sannsynligvis er for sent å gjøre noe med dette i år, men jeg håper at vi ikke også neste år og i årene fremover vil komme i en situasjon hvor statsråden må komme og appellere eller love dialog etter at det har blusset opp ny konflikt. Jeg synes folk fortjener ro og orden og stabilitet i rovdyrforvaltningen, og det betyr også at det norske embetsverket, eller staten, departementet, direktoratet, er nødt til å forholde seg til situasjonen på en langt mer ydmyk måte enn det man har gjort til nå.